Skjønner, jeg var på Ullevål I 1990. Var det det? Og da var jo den sangen. Og mine. Siden vi nå samlet I et veldig godt selskap, vi har jo en strålende kickbokser som en kjempegod sang. Og så har vi bare et eller annet resten som en kjempegod sang. Og så har vi jo Min Jakobsen, ja. Som helt sinnssykt god til rap. Så jeg føler jo at nå skal vi over til et høydepunkt hvor hvis vi bare klinker til oss, så tar det av som en sånn... Er vi klar? Ja, det blir fest på Ullevål! Masse mål og rock'n'roll! Rosenborg har full kontroll når de bjøper på Ullevål. Hei, folkens! Det her meg, Olle Wingbeck av Skrekk og Svigermor Strøm. Luftbaron fra Bodø, personlig. Helsberg og tunneller, skåringer og saltoer. Rosenborg laget, hvis noen skulle lure på det. Ola Øyvind Trondkultur, Rambo Kåre, Sverre, Ørjan Kalle, Gjøran, Mini, Roa, Rune og Bjørn Otto! Det skal bli fest på Ullevål! Masse mål og rock'n'roll! Rosenborg har full kontroll, for vi skal vinne på Ullevål! Hei! Skål! Ja, nå tar jeg akkevitten, altså. Det her ja, er akkevittskål. Ja, det her var så galt at vi må skylde på akkevitten. Vi må skylde på akkevitten. Det her akkevittskål. Ja, skål. Skål, skål. Veldig bra, dere. Var veldig gode søk. Det var litt av en låt, Mini. Utfordringen jo det når du skal nevne 13 navn etter hverandre, for at jeg kan ikke fortelle til deg nå hva de navnene men jeg må synge dem, for da kommer de av seg selv. Ola, Øyvind, Trond, Knut, Torbjørn, Rambo, Kåre, Sverre, Ørjan og Bjørn Otto. Ja.